Alexander Sarah. Hallo, yes. Da skal jeg på tur med Andreas og Fredrik. Så det blir heftig. Yes, her har vi Fredrik. Vink i kamera. Ja, bra. Og Andreas som kjører bil. Hva heter det der vi skal, Andreas? Ja, det er hemmelig. Da kan du fortelle... Du trenger ikke å si akkurat hvor stedet er, men hva heter det der vi stopper bilen? Sånn. Det er hemmelig. Ja, greit. Okay. Ja, da er vi fremme, gutta. Skal vi begynne å gå? Hvilken vei vi skal gå, det har jeg ikke peiling på. Men det er André som er lederen. Så det er fint her, ass. Åh, sjekk den utsikten da. Her nede er bilen. Ja. Da hadde vi gått feil vei, så da vet jeg ikke om vi skal kjøre med bilen, eller om vi skal gå en annen vei. Jeg tror mest at vi skal gå en annen vei, ja. Får dere vite etterpå videre hvordan det går. Ja, da må vi kjøre litt lenger. Det er jo bare oppvarming. Vi kan det ikke gjøre frem, men da finner vi det nok nå, tenker jeg. Så, yeah. Eller hva sier du, Andreas? Eller Fredrik? Det er deilig med en oppvarming, ja. Ja. Jeg skjønner jeg er litt sliten, så får jeg høre mer snakk etterpå. Yes, Fredrik. Nå er vi på riktig plass. Ja. Ja. Gleder du deg til turen? Ja. Det blir bra. Nå pakker Andreas der med fiskestang. Håper vi får fisk der vi skal være. Her er porten. Nå tror jeg vi har funnet riktig plass. Så får vi se videre hvordan det går. Yeah. Wow. Ikke dårlig, her kan man gå på ski. Og i mai er det sånn her. Det er ikke dårlig. Ja, det her hadde jeg ikke forventet meg, ass. Jævla mye snø, også, som du ser meg. Jeg har skjulstartet på sommeren. Det er jo ganske jævlig vær. Sol litt opp og ned, sånn. Ja. Så... synker vi ned, så siste sokken min jeg kommer hjem, og håper jeg ikke blir syk. Hvor er det rett igjennom? Da fikk jeg ikke det jeg skulle gå, men det var ikke mulig der. Jeg har fått litt for den, men det finnes å lukke. Yeah! Her har det vært dyr. Også har det vært noe som har tent bål. Da har vi finnet plassen. Her ser vi Andreas og Fredrik. De ser på vannet. Yeah. Vi er på riktig sted nå, eller? Det er bra. Det er fint her. Fersko her! Ja, da har vi finnet en ny plass. Dere sitter seg ned og ser på utsikten. Så da blir vi her en stund. Jeg må være tilbake før 8. Da skal jeg råde meg av og kanskje bli kebabo. Jeg skal kjøpe kebab med gutta en dag også, sånn. Det er koselig det jo. Så får jeg prøve å få lurt meg av en gang, og han er litt sånn stopp på det. Nå skal han... Andreas prøve å fiske og se om han får fiske eller ikke. Nå skal jeg filme når jeg... Så jeg kommer nå på kroken igjen. Skal jeg se film på det. Det er fint her, ass, hvis jeg lurer. Ja, da er vi på vei hjem igjen. Vi rakk det i greven tid, som Andreas sa det. Nå regner det litt ute, så ja, det er godt å ha bil da.